så langt den får. Ja, akkurat nå er det veldig bra. Vi er i Telemark på samling og nytt team og stort trives. Hvordan er det å være på Team Telemark? Det er kjempebra, med et veldig bra lag der det er blandet gutter og jenter med ulik alder, ulike kvaliteter og ja, veldig bra stemning i laget og bra trøkk på trening. Det var litt latmannssport da, for å kjøre bil. Dere gikk jo ganske hardt ut og påpekte at landslaget burde fylt kvoten, gitt flere muligheten i landslagsmodellen. Grunnen til at vi tok det opp, det var litt for å poengtere det, for at det er så mange gode skiløpere i Norge, så da, og jenter nå som kommer opp, så bør de fylle opp kvotene. Og sende ut det signalet om at de ikke fyller opp kvotene, det blir litt feil, synes jeg da, med andre jentene som gikk ut og sa det. Vi fikk veldig bra medieoppslag på det, og det visste etter hvert at det var det samme som gjaldt flere idretter også. Fra vår side så var det jo på en måte et tydelig signal om at det kommer til å komme endringer til vinteren på World Cup, og nå har vi jo vært gjennom en kongress i Cancun i Mexico, og det viser jo at de endringene kom, og det blir færre muligheter for de nest beste til å gå World Cup, og så det signalet, det står jeg fortsatt for, og så var det jo på en måte et sånn klart, sånn tydelig sportslig skille når vi tok ut de lagene her i år, så, men jeg er absolutt med på den problemstillingen, og vi har vært mye diskusjoner internt også med et kvinnelag på 8 om det er for lite. Nå drømmer jeg om OL om 2 år, den klassiske sprinten i OL, den liksom som er ser frem mot noe å tenke på. Tenke litt sånn back to basic egentlig, og prioritere en del mer klassisk, og da spesielt staking, for jeg har hørt at det er litt flate løyper borti der, så da må man stake litt. Nei! Hvordan synes du det har vært å trene her i området? Det synes jeg har vært kjempefint, så jeg tror nok at man må komme tilbake hit, at Team Telemark må tilbake hit på en samling igjen til neste år, eller ved en annen anledning. Fine rulleskiparhold og en kjempefin springetur her. Nei, det er veldig bra. Jeg kjenner ikke så godt til Telemark fra før, så jeg er positivt overrasket.